Direktoratet. Vær så god, ordet er ditt. Ja, jeg mener jo også at det er klart at det ikke er noe årsakssammenheng der etter å ha sett denne rapporten i dag. Så det, sånn er det. Vi har ny kunnskap, og det er viktig, og vi spør fra Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, hva nå? Det er opplagt sånn at vi ikke bare må ha denne kunnskapen, men vi må kunne anvende den. Heldigvis er ikke klimatilpassning noe nytt for Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Det ble først nevnt i samfunnssikkerhetsmeldingen fra 2004 om sivil-militært samarbeid, som særlig pekte på betydningen av bedre planlegging, og det vil jeg komme tilbake til. Bildet dere ser her, det er fra busstoppet Bekken, som har fått høy aktualitet, vil jeg si, der i Larvik, og det er tatt av oss selv. Og illustrerende nok, så er dette altså et område som er egentlig et helt nytt boligområde, hvor man har lukket denne bekken for å gjøre plass til dette boligområdet, og så tok ikke stikkrennene unna vannet, og hele området ble oversvømt på denne måten som dere ser her. Så enkelt og så vanskelig kan det være. Jeg er jo helt ny som direktør, og jeg mistenker at mine gode medarbeidere her har lagt på dette med klikk her for å prøve 2 uker gratis. Jeg tar den før noen av dere begynner å lure på hva som ligger der, for det vet ikke jeg. Men jeg innestår ikke for den reklamen i det hele tatt. Men vi har jo lenge visst at klimaendringene får konsekvenser også for Norge. Og det berører hver enkelt av oss, og det må vi ta hensyn til i samfunnsplanleggingen. Og ny forskning gir jo oppdatert kunnskap, men peker i samme retning. Våtere, men altså ikke villere, har vi lært i dag, både nasjonalt og lokalt. DSB har forsøkt i Dagsavisen å også peke på at det er nok samtidig sånn at hver og en av oss kan gjøre noe for å unngå konsekvensene av dette bildet vi ser, sånn at den ikke skal kjenne på hjelpeløshet i dette store globale og nasjonale perspektivet. Så vi har introdusert tanken om å gjennomføre en personlig eller individuell risiko- og sårbarhetsanalyse som et grep hvor man kan tenke gjennom de tingene som man har omkring seg i forhold til dette perspektivet. Noen av dere vil vite at jeg kommer fra helse, og jeg vil jo samtidig ta til ordet for at det er viktig at vi nå også løfter inn disse perspektivene som går på at vi ikke må bli risikanter alle sammen og betrakte verden som et farlig og utrygt og vanskelig sted å være. Dette handler om å tilpasse seg endring, og det må vi gjøre kontinuerlig, og det har mennesker også alltid gjort. Hva skal vi bruke kunnskapen til? Når vi snakker om klimatilpassning, så er det jo den delen av klimatilpassningsarbeidet som handler om samfunnssikkerhet og beredskap. Det vil si der klimaendringene kan bety endringer i risiko og sårbarhet, og naturutløste hendelser og utviklingstrekk generelt som utfordrer samfunnet. Og vi mener jo at disse utfordringene først og fremst må løses gjennom samfunnsplanlegging, og vårt fokus er derfor på dette og de aktørene som jobber med det. Samtidig så er det jo også viktig å huske at samfunnet i seg selv er jo ikke en statisk størrelse, men er jo også i endring. Så det krever ganske komplekse planleggingsprosesser, og ikke minst vurderinger av risiko og sårbarhet, som må være både helhetlige og sammensatte på samme tid. Så dette er vår argumentasjonslinje. Vi tenker at vi må tenke scenarier. De må man tenke både lokalt og regionalt, og vi forsøker å gjøre det nasjonalt sammen med andre myndigheter. Og man må våge å stille seg spørsmål som dette. Tåler vi dagens ekstremvær? Vil vi tåle 20% mer nedbør, 50%, avhengig av hva slags prognoser som vil slå til? Og dette må en hensyn ta. Og det er jo litt krevende å beregne risiko utifra dette, så det blir jo snart mer erfaringsbasert at vi faktisk ser at samfunnet våre er sårbare for denne type hendelser, mer enn at vi fra et samfunnssikkerhet- og beredskapsperspektiv kan angi risiko i seg selv. Vi er jo samtidig opptatt av at ingen sektor, og det er det flere som har sagt her, kan være seg selv nok i dette perspektivet. Og vi ser jo også at den utvikler sårbarhetskjeder mer enn sårbare punkter. Og et eksempel er jo at en storm vil ikke bare være masse vind, det vil føre til at strømmen forsvinner, som gjør at renseanlegg kan svikte, som gjør at drikkevannet forurenses, og som kan skape sykdom. Og i tillegg så har du alle de andre ringvirkningene som vil kunne true det som samfunnssikkerhet og beredskapsperspektivet er mest opptatt av, liv og helse, kritiske samfunnsfunksjoner og kritisk infrastruktur, og ikke minst samspillet mellom dette. Hvilke redskaper har vi å hjelpe oss med i dette? Vi tar jo til ordet for at
dette som har vært nevnt allerede med helhetlige risiko- og sårbarhetsanalyser på kommunalt nivå, men jeg vil nok ta til orde for både på regionalt og nasjonalt nivå også, særdeles viktig og må drøftes og aktualiseres og tenkes igjennom alle steder hvor man har ansvarsposisjoner og skal planlegge. Så dette krever en samfunnsplanlegging tverrsektorielt som relativt krevende. På det lokale så tenker vi jo at kanskje kommunens arealplanlegging det viktigste forebyggende tiltaket mot naturhendelser. Og gjennom samfunnsplanlegging så kan boligområder, byer og tettsteder, infrastruktur og samfunnsfunksjoner planlegges slik at de minst mulig sårbare for ulike typer hendelser. Og klimaendringer en av mange risikodrivere nå som kommunene må ta hensyn til. Så det en tidslinje her også, for en ting jo den langsiktige planleggingen. Men det samtidig viktig å se at konsekvenser av klimaendring må plasseres inn i en kontekst med gjensidige avhengigheter mellom sektorer og systemer, men også langs en tidsakse. Så det klart at det viktig å tenke og planlegge langsiktig. Og vi må tenke hele samfunnssikkerhetskjeden og tenke forebygging som det aller viktigste og det som mest effektfullt. Og så vet vi alle hvor langsiktig det og hvor krevende det For det jo også her og nå situasjonen som vi må hensyn ta disse nye perspektivene inn i. Og altså drive sikringstiltak ut fra risiko- og sårbarhetsanalyser som her og nå. Og så det faktisk også sånn at det ikke alt vi kan forebygge, så vi må fortsatt ha beredskap og krisehåndtering for ting når det skjer. Her vår påstand at noe av det som krevende nå at det så tett av hendelser at disse evalueringene og gode læringspunktene vi får opp nesten vanskelig å omsette i reelle tiltak som faktisk blir implementert, fordi man så fort får neste hendelse både nasjonalt og regionalt og lokalt. Så det jo sånn at kommunens beredskapsplikt den ligger der, og den ligger jo nær sagt på alle nivåer i samfunnet, og det mange av dere vel kjent med. Det sånn at fylkesmennene har tilsynsansvar for dette, og vi har fagansvar i sektorene som det godt illustrert her allerede i dag. På samordningsbordet så det sånn at lokalt peker vi på kommunene, regionalt det fylkesmennene som helt sentrale også for oss, og nasjonalt det Justis- og beredskapsdepartementet og Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap som har et samordningsansvar. Så jo spørsmålet, har vi virkemidlene som vi trenger for å hjelpe oss i den situasjonen vi står i nå? Hvis man ser på lov- og forskriftssiden, så svaret definitivt ja. Vi har sivilbeskyttelsesloven, som pålegger kommunene en beredskapsplikt som innebærer at de skal ha et oversiktsbilde over risiko og sårbarhet i egen kommune, altså dette helhetlige risiko- og sårbarhetsbildet som vi har sagt mange ganger nå. Plan- og bygningsloven slår fast at planleggingen skal fremme samfunnssikkerhet ved å forebygge risiko for tap av liv, skade på helse, miljø og viktig infrastruktur, materielle verdier og så videre. Men dette nok, spør vi oss nå i Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Vi tror det behov for mer informasjon. Vi ser jo at det mange som jobber systematisk og godt for å tilby det nå. Kanskje kompetansebygging, definitivt samarbeid. En må kanskje drøfte ressurstilgang og ressurstilfang for dette arbeidet. Og så driver noen med politikk, og det gjør ikke byråkrater, men ikke desto mindre så det viktig at en klarer å se dette bildet i fellesskap. Jeg spurte mine gode medarbeidere og plasserte det en ufrivillig morsomhet i mitt foredrag om det humor innenfor klimafeltet, for det litt nytt for meg, og da så de gravalvorlig på meg, så sa de nei, det det ikke, sa de. Og det finnes til og med en artikkel om det, og den jeg fått. Men jeg fikk dette bildet etter hvert som jeg synes veldig flott, og som jeg tenker at for en som skal jobbe med samfunnssikkerhet og beredskap kan brukes i forhold til nær sagt et hvert tema. For jeg tror nok at det å samarbeide om disse store problemstillingene og spørsmålene som går på tvers, både nasjonalt og globalt, det aldri bortkastet. Og det siste jeg bare vil peke på før jeg takker for meg, det at det handler altså ikke bare om vann. Det handler om en helhet som skaper en sårbarhet og en ny syklus, for å si det sånn, som kan gi denne typer konsekvenser også. Takk.